Ærede president, det nærmer seg ett år siden koronapandemien kom til Norge, og for mange så har det vært et tøft år. Enten de har mistet noen av sine kjære, eller de selv har vært innlagt på sykehus og fått behandling. Vi har alle fått kjenne konsekvensen av at Norge stengte ned, og noen har fått kjenne mer enn andre. Særlig de som har opplevd ensomhet, de som har blitt permittert eller arbeidsledige. Mange, de aller fleste, har fått planer kansellert eller utsatt. Og selv om regjeringen har prioritert å skåne barn og unge, har også disse fått hverdagen sin endret. Enten det som hjemmeundervisning eller avlyste fritidsaktiviteter. Restriksjonene har vært de mest inngripende siden andre verdenskrig. Og for Høyre så sitter det langt inne å begrense folks frihet. Vårt verdisyn er basert på at politikerne skal blande seg minst mulig inn i folks hverdag. Men siden i mars i fjor så har vi blandet oss mye. Og det er lett å forstå at folk kan bli frustrert og lei av restriksjoner. Som næringsdrivende er det beinhardt å oppleve at den må holde stengt, samtidig som kostnadene løper. Som student kan det være trist å sitte alene på en hybel og ikke få ta del i sosiale sammenkomster. Og som musiker eller idrettsutøver er det leit å ikke kunne spille for et stort publikum. Men vi står altså midt i en pandemi. Spørsmålet blir da: hvordan hadde det gått om Norge ikke hadde stengt ned? Hvordan hadde hverdagen blitt uten restriksjoner? Trolig hadde mange tusen dødd, tusenvis av mennesker hadde blitt innlagt på sykehus. Helsevesenet ville blitt overbelastet, og mange bedrifter hadde fått et høyt sykefravær. Det hadde blitt alt annet enn en normalsituasjon. For Høyre er det viktig at Norge stiller opp med gode tiltakspakker til de som er berørt. Og det har vært viktig at tiltakene treffer der de virker best. Det har vi aldri en garanti for, og vi skal være ydmyke for at alle tiltak kanskje ikke har treffet like godt. Vi vil ikke få et endelig svar på dette før senere. Men vi vet at Norge er et av landene i verden som har klart seg best gjennom denne vanskelige tiden. Det gjelder både innen smittebekjempelse og økonomi. Det norske folk har tatt ansvar, har stått sammen. Tilliten mellom folk og myndigheter har vært stor, og dugnaden eller krafttaket har virket. Høyre ønsker et godt og åpent forhold til de andre partiene på Stortinget. Det er viktig at vi står sammen om den store utfordringen. Det er regjeringens oppgave å foreslå tiltak, men det er også regjeringens oppgave å lytte til de innspillene Stortinget har. Slik blir tiltakene mer effektive. Da pandemien rammet Norge, viste vi at vi kunne finne sammen når en krise truer. Og jeg ønsker å takke Stortinget nok en gang for et godt samarbeid så langt. Og jeg ønsker å være tydelig på at vi ønsker et godt og åpent samarbeid også i tiden fremover. Fortsatt vil det være behov for gode støtteordninger og tiltak slik at vi får folk og næringsliv gjennom den tøffe tiden. Fortsatt vil det være behov for restriksjoner. Pandemien er på ingen måte over. Samtidig må vi begynne å forberede oss på tiden etter pandemien. Da må også Stortinget komme tilbake til en normaltilstand. Den høye pengebruken kan da ikke fortsette. Det skaper et press på økonomien, og da bruker vi av penger som vi har spart til neste generasjon. Etter pandemien må pengebruken ned. Dette året vil handle om særlig to ting: å håndtere pandemien og få Norge tilbake i jobb. Det er fantastisk at vi allerede etter ett år med pandemien er i gang med massevaksinering av det norske folk. Det viser hvor viktig det er å satse på kunnskap, forskning og internasjonalt samarbeid. Fortsatt ligger det noen tøffe måneder foran oss. Smittesituasjonen kan snu seg raskt, og vi er neppe tilbake til en normaltilstand før tidligst til sommeren. Men vi skal komme oss gjennom dette sammen, og jeg inviterer fra Høyres side til et godt samarbeid i Stortinget også i tiden fremover. Takk.